Leif Larsen, eller Shetlands-Larsen, som vi kanskje best kjenner han som, er en av tre fra Sjøforsvaret og den eneste uten sjøkrigsskole som er tildelt krigskorset med to sverd. Tildelingene ble gjort allerede i 1942 og 1943 for hans ledende rolle i den viktige skøytetrafikken mellom Shetland og Norge. Leif Larsen var født i Bergen og gikk til sjøs som 16-åring. Han hadde lang fartstid både ute og hjemme før han meldte seg som frivillig under vinterkrigen. Da han kom tilbake, rakk han å delta i kampene i Sør-Norge, og han ble forfremmet til sersjant. Da krigen i Norge var over, ønsket Leif Larsen sterkt å bidra til marinens fortsatte kamp fra baser i Storbritannia. I februar 1941, sammen med likesinnede, tyvlånte han en 60-fots skøyte og meldte seg til tjeneste på Shetland. Da hadde skøytetrafikken tilbake til Norge nettopp blitt organisert under britisk ledelse som en del av SOE. Skøytene ble brukt til å frakte sabotører og agenter og forsyninger til Norge. På hjemturen hadde de ofte med seg både agenter og motstandsfolk som måtte rømme fra landet. I oktober 1941 ble Leif Larsen håndplukket som maskinist på skøyta Nordsjøen, men da skøyta sprang lekk måtte besetningen på 7 mann redde seg i land. Larsen ledet 4 av dem mot Ålesund. Etter noen dager stjal de frakteskøyta Arthur og tok seg tilbake til Shetland. Etter dette ble Larsen kaptein på Arthur, og de 4 andre ble en del av mannskapet. Det var fiskere og sjøfolk alle sammen. Og jeg må jo si det at det var jo ikke akkurat militær eller marinefolk i den forstand. Det var mer individualister, alle disse karene. Larsen gjorde en rekke turer til Norge, først og fremst med Arthur, men også andre skøyter. Når skøytetrafikken innstilte i mai på grunn av manglende nattmørke, hadde det vært flere tap. Og sommeren 1942 flyttet skøytene sin base fra østsiden av Shetland til Skellevei. Og den kom under norsk kommando. Sommeren 1942 ble Leif Larsen håndplukket som kaptein på en skøyte som skulle frakte 2 nyutviklede britiske miniubåter på 2 tonn over til Åsnesfjorden ved Trondheim. Der ville de prøve å senke Tirpitz. Larsen valgte å benytte Arthur, og han valgte selv ut sin besetning. 6 britiske operatører fulgte også med på turen. Men fordi Arthur fikk motorproblemer og torpedoenes krigshode løsnet, måtte oppdraget avbrytes. Besetningen tok seg i land, flyktet mot Sverige, og underveis kom de i kamp med tyske soldater. Den britiske operatøren Robert Evans ble såret og fanget og senere skutt. Skøytene hadde dårlig egenbeskyttelse, og de fikk dessuten ofte problemer med det harde været i Nordsjøen. Vinteren 1942-43 ble katastrofal, da avdelingen mistet 7 skøyter og 33 mann. Derfor ble det satt en foreløpig stopp for skøytetrafikken, mens man søkte etter bedre fartøyer. Løsningen ble at Norge fikk overta 3 amerikanske ubåtjagere, som etter litt ombygging fikk navnene Hitra, Hessa og Vigra. De siste 2 vintersesongene var Leif Larsen i hovedsak sjef på Vigra, og til sammen gjorde Vigra 41 turer til Norge, og Leif Larsen var sjef på 38 av disse. Med ubåtjagerne økte både farten, aksjonsradiusen og egenbeskyttelsen. Deres innsats var av meget stor betydning for de ulike operasjoner som ble gjennomført mot tyskerne på norsk jord. Operasjonene ble gjennomført uten tap av flere fartøy og besetningsmedlemmer. Selv om Leif Larsen var rikt dekorert, bidro mangelen på militær utdannelse til at han først vår 1945 ble utnevnt til løytnant. Selv om han ble dimittert tidlig i 1946, var han de kommende årene flere ganger inn i tjeneste i kortere perioder. Senere var Leif Larsen en pådriver og viktig bidragsyter ved opprettelse av Sjøheimevernet.